kanske fått sätta den fina stocken din här nu. Det är namnrätt och så är det Efesierna 6:11. Ta på dig väl Guds fulla rustning. Det var ditt favoritvers. Yes. Det är fint. Det är gott. Veldig, veldig gøy å vite at her er det fisk du ser faktisk ut som ørret. Ikke det største jeg har sett langt her ifra, men det var langt ifra det minste jeg har sett det. Dette var veldig, veldig gøy. Hello, guys. Alle sammen, velkommen tilbake til en ny episode. Jeg har jo hatt med disse her greiene her med på tur før. Og det som er litt teit med disse her, det er jo at de tar litt mye plass. Og det er jo det denne her Tor og sin nye rett i kroppen. Jeg har prøvd å fikse det, og da har du med deg kroppen, åsen og gryten, uten at det skal ta så mye plass. Men, jeg synes denne retoren, jeg synes den litt dyr for hva du får. Men hva hvis jeg kunne fått alle disse her tre oppi en? Så det du kan se jeg har gjort her da, jeg har rett og slett tatt innholdet fra alle disse her, og så helt opp i en pose. Men da tok jeg først innholdet fra denne her. Spaghetti carbonara. Helt ned i en brødpose, knyttet godt igjen, og så helt jeg opp i neste. Det var da potetmos, bacon and onion, nam nam. Så igjen, på nytt, knytter jeg igjen, og så avslutter jeg da med pasta Napoli. Og igjen, knytter godt igjen på toppen her, så har jeg alle tre som da tar rett og slett da like mye plass som en. Så her passer da alle sammen oppi en kopp. Da trenger du bare ha med deg en kopp. Og om du da er litt sånn, jeg vet ikke, ukomfortabel med å bruke liksom den samme til alle sammen, så kan du rett og slett gjøre det sånn som det her. Så har du med deg tre kopper, men jeg mener at det er ikke verre enn å bare vaske dem. For det mest sannsynlig, med mindre du er på en lang tur, så bruker du bare en av disse her likevel. Og da slipper du oppvasken, sånn sett. Så du bare setter og skyller av den litt med noe av det vannet som du mest sannsynlig i hvert fall har til overs. Så du har, når du har koket opp av vatten for å helle opp her, har litt vann til overs, og så skrubber du med litt gress og sånne greier. Nett fint. Så dette her var rett og slett dagens tips. Brødposeløsningen. Jeg husker ikke nøyaktig hvor stor den brødposen her er, så jeg skal ta og sjekke det. Og så legge til. Men dette her viser seg jo da å være akkurat passelig størrelse for tre sånne. Og så tar du en større pose, så kan du ha i flere. Og dette her kan du jo gjøre med forskjellige andre sånne tørrmatløsninger også, kan man si. Sånt. Hiver de en brødpose i stedet for å ha denne svære pappemballasjen eller plastikemballasjen som da egentlig er større enn den trenger å være. Så du bare skal tilsettes vann. Så er det bare helt fint.
appetit! Igjen har vi vært ute på en ny tur og prøvd ut en løsning som jeg har tenkt lenge på at jeg skulle prøve ut. Og det viste seg å funke. Da fikk vi også alle tre opp i en. Ved hjelp av en brødpose så fikk vi alle tre smakene opp i en, og nå er det en som gjenstår her. Annette, hun tok en, jeg tok en, og vi har en til over oss. Så denne var en veldig grei løsning. Dog, jeg anbefaler å bruke disse her som målenhet, så ha med en av de boksene kanskje. Enten det, eller mål opp vatten her på forhånd, hjemme. Finn ut hvor mye vatten du skal ha, sånn at du ikke heller for mye vatten oppi. For hvis du først har suppa den til med for mye vatten, så er det ikke all verden som du kan gjøre med det. Så, men ja, utenom det så fungerte det veldig, veldig fint. Min var litt grann tynn, ikke noe katastrofe, men den var litt grann tynn. Min var god. Det var veldig, veldig bra. Så da, ja, da har dere fått et nytt tips til hvordan dere kan ta med dere billig turmat. Mm-hmm. Ja. Japp, japp. Og du vet, du trenger ikke ta tre forskjellige smaker heller. Du kan ta tre stykker av én smak. Mm. Hvis du har en favoritt. Ja, ja. Mm. Da har du i stedet for bare en sånn lite lunsjmåltid, så har du faktisk en hel middag. Rett og slett. Og da, jeg vil si at det er likevel billigere enn de fleste av disse her turmiddagene som du får kjøpt. Mm. Disse her koster vel rundt om, ja, 20 kroner rundt om der. Jeg er ikke helt sikker. Jeg kan ta og sjekke litt nærmere på det. Men de som synes at dette her er av interesse, de finner vel ut av det selv. Men jeg skal ta og kikke på det, og se om jeg husker å legge det til i videoen. Mm. Tusen takk igjen for at dere er med oss på tur. Veldig, veldig kjekt. Annette står her som en sånn puppeteer. I'm here. Yes. Tusen takk for at dere er med oss på tur. Og inntil neste gang. Vi snakkes. Kom dere ut, nytt natur. Thank you.